elegant. Ja, det är sån här kantjycke vi lik. Ja, det är lite mjuk. Det är körning. Nej, det var så rakblatt. Helvete, här är för då. Åh, herregud. Hva farge er det på der? Satan i trafikkportet, du ser hele veien der. Ja, jeg så det. Heldet. Det er bare å være smidig. Det er vanskelig å gå seg forbi dem også. Kan jeg mette rabatten da? Ja, det er fartsfeltet. Det er spennende. Helvete! Han bremset til helvete når du kjørte forbi. Så jeg spawner rett igjen. Det er mongo, det blir det. Ikke så mye borbling og smeldring av denne bilen. I'm a badass! Oi! Alle biler skraper bort tid, hva er det som skjer? Å, brems! Hva er det her? Jeg har slått tåget, hva faen? Nå kom skutt fort bort i den gutteren. Bare fôr. Ha det. Tror det begynner å bli min trafikk her. Hva jævla for chillig det var. Det var fett å vri for bilen. Åh. EARGASM. Så, her var fint. Fint, fint. Salt Lake. Oi, for da. Nei, nå skal jeg med free roam snart, så synes jeg passer så lite inn som jeg kan. Skal bilen gå opp nok sånn med?
Jeg kjører litt inn gjennom byen. Vi passerer jo byen her, så det passer jo perfekt for å høre litt på gjenklangen inn i bygningen. Det er så artig med V8-er, altså det er din her. Ja, det er fin lyd når du kjører den liksom, på tunge gir også. Du har jo der bokserbuldringer, men det er noe det artigste med V8-er når du kjører rolig, bare krus, så har du der V8-buldringer. For V8-er hører så bra ut på når den dreier tungt også, liksom. Det er mer sånn, du må jo ruse den skikkelig for å få den ordentlig kvasse. Det er som en V8-er også. Det er 4 liter inn i her. Jeg mener, skal stå der på vingen på her. Det er 3,8 i vind. Å, herregud, for drift da her. Jeg var ikke meningen at jeg skulle drifte, jeg har plutselig vært på en drift. Faen, så nice det da. Drift. Herregud, for bra lyd har vært inn i tunnelen her headsetet på. Jeg mener, jeg testet det ordentlig. Jeg har hørt det skott inn her. Hvor da? Jeg hører ennå din bil, og du ligger 100 meter foran meg. Så vidt i det fjerne hører jeg lyden din også. Det var skikkelig høy lyd. Her er fint, vet du. Prøv å press det her. Skulle bare dreft. Hva sier jeg? Skulle bare dreft. Jeg får ikke til å drift. Han har sett så støpt. Oi. Hva er det, men du steiler jo. Steiler jeg? Ja. Ja, men Vegard da! Den er her! Hva sier jeg? Nei, jeg må bare... Det var så bra lyd inn til denne bilen her.
Hör du bilen gott nu hvis du kör rolig nu? Fan, här smällningarna, det hörs så jävla gott när du gör det. Åh, fint att komma ut av till namn. Det är inte något drift här. Ikke noe drift i bil! Ikke noe drift i bil! Hallo! Jeg har kanskje slået litt i hvert. Merk han ikke lager for drift med bilen her. Han setter seg inn i helvete i svingene. Ja. Full poling igjen, oi. En tunnel. Det liker vi ikke. Jeg har hørt å teste en annen bil enn i tunnelen. Dette her gjorde en jævla bra jobb. Å, en jævla tøff i tunnelen. Jeg tror ikke jeg skal skifte bil for en feil tunnelen. Jeg tror jeg skal prøve ut urekan. Eller CS... Nei... Gud... Nei... Og så har vi til å vi åter bunder. Prøv det. Ikke så bra ut denne bilen her. Ikke helt sant. Det var liksom ikke... Jeg følte liksom ikke lyden så bra som GT3-en. Jeg skal prøve ut Huracan her igjennom. Jeg vet, jeg spiller ikke hva jeg har hørt. Hva er det? Nice.